Vel møte til erfaringspodden. Nå må du som ikke klarer å fyre alle gode koronaråd høre ekstra godt etter. Du trenger nemlig ikke vinne karantenen. Jeg heter Styrk, og med fra heimekontor psykologspesialist Arnhild Lauveng, seniorrådgiver og forsker ved Nasjonalt senter for erfaringskompetanse innen psykisk helse. Arnhild? Ja, nå Norge og verden i en helt spesiell situasjon. Regjeringen og helsemyndigheter har satt i gang veldig mange nye tiltak for å unngå smitte. Disse tiltakene veldig inngripende. Det snur hverdagen på hodet for de aller fleste av oss. Og det jo vanskelig for mange, men det kan bli ekstra vanskelig for de som allerede strever psykisk. Så derfor så har vi prøvd å lage noen huskelapper for å komme oss gjennom denne tiden best mulig. Så var det det med å fyre rutiner og lage en dagsplan da? Ja, det et råd som nesten alle gir, som gir råd om denne krisen, og det et forferdelig kjedelig råd, men det et veldig viktig råd. Når hverdagen snus på hodet, så gir rutiner oss trygghet og normalitet. Selv om de avtalene avlyst, det du skulle på stengt, du har hjemmekontor, dagsenteret lukket, så det viktig at du har en dagsplan. Stå opp omtrent samme tid hver dag, vask deg, kle på deg, spis, sett opp liste over hva du skal gjøre, og prøv å få til litt variasjon, sånn at du gjør noe som nyttig og noe som gøy. Og så må du legge deg til normal tid, ikke sitte og se på TV hele natta. Men hatt om jeg ikke klarer å lage dagsplan eller fyre en slik? Ja, det viktig. Det jo som sagt sånn at nesten alle som gir råd for denne krisen snakker om rutiner og dagsplan og normal døgnrytme. Og det fordi det veldig viktig. Men det hjelper ingenting hvis du ikke får det til. For mange med psykiske helseplaner det vanskelig å lage en god dagsplan, og det kan være enda vanskeligere å følge den, og det kan være veldig mange gode grunner til det. Depresjon gjør det for eksempel vanskelig å komme i gang med ting, og psykoselidelser, angst kan gjøre det vanskelig å holde på strukturen. Så hvis noe av dette gjelder deg, du ser at du begynner å snu døgnet, ikke spiser regelmessig, ting sklir, du klarer ikke å følge planene dine, så det viktig at du ber om hjelp. Har du venner og familie rundt deg, så kan du be de om å hjelpe deg, enten med å lage en dagsplan, eller hvis du klarer å lage en selv, så kan du dele den med noen du stoler på. Noen synes det hjelper at du har alarmer på telefonen, at du får et lite pling neste gang du skal gjøre noe, mens andre trenger at noen mennesker de bryr seg om sender dem en liten sms eller ringer, hører hvordan det går. Hvis du ikke har familie eller venner som kan hjelpe, så kan du kontakte kommunen eller din faste behandler og fortelle at du trenger litt hjelp. Det mye bedre for alle at du får rask og god hjelp til å klare deg gjennom dette, enn at ting sklir ut og du blir veldig syk. Sett realistiske mål. Ja, det kanskje lettere sagt enn gjort det da. Jo, men det viktig, for dette en krisesituasjon. Det ikke nasjonal videreutdanningsdag. Det en del mennesker nå som deler ekstremt ambisiøse opplegg i sosiale medier. Det gjelder foreldre som har fantastiske hjemmeundervisningsopplegg, mens andre foreldre strever nok med å prøve å overleve sammen med barna sine hele dagen. Og det andre som deler sånne personlige prosjekter. De skal lære seg 4 nye språk og pusse opp huset og skrive et par bøker eller komponere en symfoni. Og det supert hvis du vil gjøre det. Men for de aller fleste av oss dette en krise. Vi skal komme oss gjennom og vi skal overleve, og det målet nå. Derfor så bør dagsplanen ha realistiske mål. Om å rydde i bestikkskuffen, hjemmekontor hvis du har det, lage middag, og husk å sette opp hyggelige ting på planen. Fluebinding hvis du driver med sånt, male et bilde, lage et kort, se en serie på Netflix, et eller annet som du synes gøy og som kan hjelpe deg i denne perioden. Men om så jeg ikke klarer disse forbaska målene da, selv om de var realistiske? Hvis du ikke klarte målene, så var de kanskje ikke realistiske, ikke akkurat nå. Og det helt døden. Prøv igjen hvis du vil det, eller lag nye litt mindre mål. Men hvis du ikke klarer å følge en helt grunnleggende dagsplan, altså du klarer ikke å stå opp av senga, kle på deg, spise, da må du be om hjelp. Et nytt godt råd, få frisk luft og mosjon. Ja, det også noe som nesten alle nevner nå. Frisk luft, viktig, det godt å røre seg. Det å sitte inne hele dagen, særlig alene, det forsterker irritasjon, rastløshet, kan få litt sånn brakkesyke, angst, depresjon kan bli sterkere, og vi vet fra vanlige tider at lett til moderat depresjon, så motion, særlig utendørs og i dagslys, veldig god behandling.
Foreløpig så har vi ikke portforbud. Du skal unngå tett befolket områder, men gå en tur i parken eller skogen, rør litt på deg, se at verden fortsatt der ute, det viktig. Men om jeg ikke greier å gå tur da? Ja, du har kanskje satt tur på dagsplanen din. Du skal gå tur etter lunsj klokka ett. Klokka ett så sitter du i sofaen og scroller på telefonen. Og det gjør du klokka to, og det gjør du klokka tre. Igjen, dette ikke særlig uvanlig, og hvis det skjer en dag, så det greit nok. Men hvis det går flere dager uten at du kommer deg ut, og du isolerer deg mer og mer, så må du be om hjelp. Kanskje du kan avtale at du kan gå tur sammen med noen. Hvis begge friske, ingen i karantene, så kan dere gå tur ute med en meter eller to mellomrom. Ellers så kan dere kanskje gå tur sammen mens dere snakker i telefonen. Jeg var ute i går, og da så jeg flere som hadde på øretelefoner og gikk og pratet med folk som ikke var til stede. Eller dere kan sende hverandre en sms og minne hverandre på at det tur dit, og så sende bilder og oppdateringer underveis, så det blir litt sosialt. Hvis du ikke har noen venner eller familie du kan be om hjelp, og du kjenner at du isolerer deg, så kan du kontakte kommunen eller fastbehandler. Sosial kontakt og sosial skjerming, det jo et av rådene. Ja, det på en måte to helt forskjellige problem, men en del mennesker bor alene. Fordi det gjelder, så kan den situasjonen gi mye ensomhet. Ensomhet, isolasjon kan forsterke angst og depresjon, det kan også forsterke vrangforestillinger og gjøre det tyngre å fungere i hverdagen. Og da det viktig at du sier fra til noen at du prøver å være sosial selv om du ikke kan møte folk fysisk. Du kan ringe, du kan sende meldinger, du kan bruke ulike sosiale medier, du kan avtale videomøter, sånn som vi snakket litt om i forrige podcast. Men det viktig at du prøver å være sosial. Mens andre, de har det motsatte problemet. De sitter kanskje i en trang leilighet, bor tett, føler at de må være alt for mye sammen med folk, og de klarer ikke å skjerme seg. Da kan det være lurt å kanskje gå en liten tur alene. Eller rett og slett sette seg i en krok med øretelefoner, enten det musikk eller podcast eller lydbok. Du kan også snakke med de du bor sammen og gjøre noen avtaler, så at hver enkelt kan si noe om hvor mye sosial kontakt du trenger, og hvor mye alenetid du trenger, og hvordan dere skal ordne det. Men hot om heller ikke dette funker, da. Jeg ferdig ikke tid. Nei, det kan være mange grunner til det. Hvis du ikke har noen å kontakte, og ensomheten plager deg for mye, så igjen be om hjelp. Hjelpetelefonene har oppe og har beredskap, eller du kan kontakte kommunen. Mange kommuner ser nå setter i gang ordninger med frivillige telefonvakter. Du kan spørre kommunen din om dere har noe sånt, eller du kan melde deg som frivillig telefonvakt selv. Da kan du hjelpe både deg selv og andre. Hvis du kjenner at du begynner å bli for dårlig, så igjen kontakt kommunen eller fastbehandler og si ifra. Og det samme gjelder hvis du ikke får til å skjerme deg fra de du bor med. Hvis du kjenner at det gjør noe med deg, for eksempel at du blir så sinnet at du nesten kan komme til å miste kontrollen og enten skjelle ut noen eller i verste fall slå til noen, så det kjempeviktig at du ber om hjelp. Det kan være litt sånn skamfullt å si, men dette en helt normal reaksjon på å være mye inne, og det mye bedre for alle at du ber om hjelp i tide før du gjør noe som ikke bra for hverken deg selv eller andre. For da kommer vi til det neste rådet. Vær snill mot deg selv. Ja, dette en krisesituasjon, og nå det kjempeviktig at vi prøver å gi oss selv og hverandre litt slakk. Vær ikke stille så vanvittig høye krav til oss selv, men vær litt snill. Særlig for de som alene nå, mye alene og mye inne sammen med seg selv hele dagen. Når du skal være sammen med deg hele dagen, så må du være snill med deg, ellers så blir det for slitsomt å være sammen med deg. Og da må du ikke si ting til deg selv som du ikke ville sagt til et barn eller til en god venn. For eksempel, du ville kanskje ikke, hvis en venn mistet noe eller var litt lei seg, så ville du ikke skjelte han ut for det. Og på samme måte så må du gi deg selv litt slakk og snakke litt pent til deg selv. Men hotto om jeg ikke makter å være så snill mot meg selv som det burde? For det første så bør du da ikke kjefte på deg selv fordi du ikke klarer å være snill mot deg selv. Det noe ting. Du får bare prøve igjen da, si at nå gikk det ikke akkurat nå, be deg selv pent om unnskyldning og prøve igjen. Men hvis det ikke går over tid, og hvis du ser at de negative tankene tar over, kanskje til og med ikke bare negative tanker, men selv at jeg dum, jeg duger ikke til noen ting, jeg fortjener ikke å leve. Altså hvis det begynner å bli ordentlig mørkt, da må du be om hjelp så snart som mulig. Isolasjon og karantene, det kan gi angst, depresjon, sinne, fortvilelse hos hvem som helst, og det kjempeviktig å be om hjelp hvis du trenger det.
Igjen, ring venner og familie, bruk hjelpetelefonen, kontakt kommunen eller fastebehandler. Vær forsiktig med alkohol og andre rusmiddel, inkludert tabletter. Det jo et tips. Ja, og det viktig. Når man sitter alene og redd og har vonde følelser, så vil man jo gjerne dempe de følelsene. Og en måte som noen kan prøve å gjøre det på for eksempel å drikke litt mer enn vanlig. Ruse seg på illegale rusmidler eller ta litt mer av beroligende tabletter enn det legen har sagt at du skal gjøre. Igjen så dette veldig forståelig, men det ikke så lurt. Både alkohol og tabletter hjelper på kort sikt. Du får litt mindre angst og det roer følelsene på kort sikt. Men etter kort tid så gir mange av disse tablettene og også alkohol mer angst og mer depresjon. Og mye alkohol og tabletter kan også gjøre det vanskeligere å følge dagsplaner, komme seg ut, ta gode valg og ta vare på seg selv. Og så det sånn at når man sitter alene og kanskje litt lei seg, så det lett å drikke mer enn man hadde planlagt, og at man ikke stopper i tide. Så det lurt å bestemme seg for at jeg skal ikke ta mer tabletter enn det legen har bestemt. Og hvis du klarer det, det best kanskje å holde deg helt unna alkohol, eller i hvert fall bestemme deg sånn at du ikke drikker mer enn en alkoholenhet eller veldig lite. Men det kan være lettere sagt enn gjort. Hot gjør jeg da om jeg ikke makter å være forsiktig med alkohol, tabletter eller andre rusmiddel? Hvis du allerede har et aktivt rusproblem, eller fra før denne krisen skjedde var på vei inn i et rusproblem, så det mye for langt at du skal klare å håndtere det alene. Det vanskelig uansett. Det blir ikke lettere av at verden i krise. Så det veldig forståelig hvis det ikke går, men da det utrolig viktig at du ber om hjelp og tar imot hjelp. Jeg vet at det kan være både skamfullt og vanskelig, og det kan være sånn at du tenker at nei, men det ikke egentlig et problem, og det naturlig denne krisen. Men hvis du klarer det, så det kjempeviktig at du kontakter kommunen eller behandlere hvis du bekymret. Det samme gjelder hvis du bekymret for noen du pårørende til eller venner. Gi beskjed om at denne personen trenger kanskje litt ekstra oppfølging akkurat nå. Så det et godt råd å fyre behandlinga. Fyre den behandlinga en i gang med. Ja. Hvis du allerede i behandling for psykisk helseplaner, så må du jo følge opp den behandlingen nå. Fortsett å ta medisiner som avtalt, ta kontakt med behandler, følg de planene og avtalene du har hvis du klarer det. Det sånn at en del psykologer og psykiatere i karantene. Det kommet litt sånn motstridende råd om psykologkontoret skal stenges eller ikke. Per i dag så reglene at de ikke skal stenges hvis psykologen kan følge helsekravene og smittevernskravene, men hvis ikke så må de stenges. Men nesten alle psykologer som prøver nå å finne alternative løsninger. Veldig mange bruker sikre videoløsninger eller telefonsamtaler. Og det samme gjelder DPS-er, så det finnes alternativ for å fortsette med behandlingen. Om en da ikke makter å fyre behandlinga, hva skjer da? Nå vet vi at en del pasienter blir skrevet ut fra sykehus, kanskje før avtaltid. Og hvis det gjelder deg og du kjenner at dette var for tidlig, jeg faktisk ikke frisk nok til å klare meg selv, så det kjempeviktig at du sier frem dette. Du kan si fra til sykehuset du blir skrevet ut fra, du kan kontakte kommunen, eller du kan kontakte din faste behandler hvis du har det. Andre bor hjemme, men kjenner at de får det ekstra vanskelig nå, at de trenger mer hjelp. Akkurat det samme gjelder i denne situasjonen. Si fra til kommunen eller din faste behandler og be om hjelp. Nå det sånn at helsemyndigheten veldig klar over at dette vanskelig tid for de som psykiske helseplager, og det tydelig på at alle skal få behandling nå i denne krisen, og at vi skal stille opp ekstra for de som strever psykisk i denne perioden. Og da om jeg har dårlig samvit for at jeg belaster helsevesenet med mine problem i denne krisetida? Ja, jeg hører at noen sier det, at de tenker at akkurat nå så har helsevesenet det så vanskelig at nå skal ikke jeg belaste dem. En av grunnene til alle de tiltakene som vi setter i gang nå at vi skal begrense smitten, sånn at vi minsker belastningen på helsevesenet. Det for at alle skal få hjelp, både de som smittet av covid-19 og de som har andre helseplager. Og det gjelder også for mennesker med psykiske helseplager og med rusrelaterte vansker. Det sånn at ingen syke, fysisk eller psykisk, for moros skyld. Når vi alle tar hensyn over oss hjemme nå, så det for at de som trenger hjelp skal få hjelp. Og det gjelder også de som psykisk syke.
skal selvfølgelig følge reglene fra helsemyndighetene så langt du klarer, og du oppsøker ikke helsevesenet for rene bagateller akkurat nå. Men hvis du trenger hjelp, så er det viktig og riktig at du ber om den hjelpen. Først og fremst for din del, men også for fellesskapet sin del. Det er mye bedre at du ber om hjelp i tide enn at du blir veldig, veldig syk nå. Det er det ingen som har tjent med. Så er det vel slik at på et eller annet punkt så gjeng denne krisa uvi? Det gjør den. Vi vet ikke hvor lenge det vil vare, men det vil gå over. Det er helt sikkert at det vil gå over. Hvis du får det til, så kan du bruke denne tiden til å forberede deg og planlegge ting du har lyst til å gjøre når denne perioden er over. Og hvis du ikke klarer det, så er det også helt i orden. Da kan du bare puste, ta en dag av gangen, prøve å holde ut, be om hjelp hvis du trenger det, og så støtter vi hverandre gjennom dette. Det er kjempevanskelig nå, men vi hjelper hverandre, så kommer vi så mange som mulig gjennom, og så går dette over. Det slær meg en ting. Du er ikke bare tante Sofie som kommer med råda, men du kommer da med utdyping som forteller at du selv har røynsle erfaringer med psykisk sykdom selv. Hvor viktig er det når du nå som psykologspesialist skal gi råd og forstå, tenker du? Jeg tenker at det er viktig, fordi jeg kan tenke meg nå hvordan jeg kunne ha reagert tidligere. Men det er kanskje enda viktigere at jeg har erfaring med å være menneske. Og jeg tenker at mennesker reagerer veldig forskjellig på kriser, og det har mye med den sosiale situasjonen vi er i, og de rammene vi har rundt oss. Og jeg tror at akkurat nå så trenger vi alle sammen litt ekstra støtte og litt ekstra hjelp, og så vet jeg at det å følge råd, det er vanskelig for alle mennesker. Så nå er det viktig at vi ikke legger lista for høyt, at vi tar vare på hverandre, og at vi er litt snille mot både oss selv og hverandre, sånn at vi så mange som mulig kommer bra gjennom denne perioden. På mange punkter her så sier du be om hjelp, ikke vær redd for å be om hjelp, ta kontakt. Er det det som er den største utfordringen for mange som sliter? Det tror jeg, og som vi var inne på i sted, så tror jeg mange også har dårlig samvittighet og tenker at nå skal jeg ikke være til bry. Men igjen så er det bedre at vi ber om hjelp i tiden, at vi blir kjempesyke og at det blir en vanskeligere og farligere situasjon. Og det fine vi ser nå er jo at mange er i hjemmekontor, mange har fått hverdagen snudd på hodet, og mange har ekstra tid til å være der for andre. Så at hvis du ber om hjelp, så kan det også være mange som er klare der til å hjelpe deg i denne situasjonen. Tusen takk for det, Arnhild Løveng, psykologspesialist og rådgiver ved erfaringskompetanse. Vær altså god mot deg selv og deg rundt deg. Styrk Fjærtoft, erfaringspodden.